Dear friends, it's a very special honor, I'd like to say, to welcome the next artist. Actually, not normally an artist, but an activist from Afghanistan. She came to Norway just after Taliban took over. She lives in hiding, even here in Norway, because of her situation. And she performs for the first time live ever for us and for her homeland. And I think in this situation, you will have the lyrics. It goes for many homelands, but she sings for her homeland. And the sound is, let's say, slightly distorted by board member in Safemuse and composer Julian Skar. So please welcome Inkognito. بیاشیان گشتم خانه به خانه گشتم بی تو همیشه باغم شانه به شانه گشتم عشق یگانه من از تو نشانه من بی تو نمک ندارد شیر و ترانه من سرزمین من خسته خسته از جفای سرزمین من بی سرود و بی صدای سرزمین من درد من سر زمین من ماه و ستاره من راه دوباره من در همه جا نمیشه بی تو گذاره من گنج تو را ربودن از بر عشرتی خود قلب تو را شکسته هر که به نوبتی خود سرزمین من که غمی تو را سرود سرزمین من که رای تو را گشود سرزمین من که به تو وفا نمونه سرزمین من شبهای ظلمانی میان توفانها آوار قلب من در دشت و بیابانها با سدرمانها ابرهای سیاه بر رخ اختران عشق از چشم من روان شد چو بارانها با سدرمانها شور تو در سر من عشق تو در دل من نقش تو جاودانی شبهای تار بی تو ریزم زی دیده ده سرشک ارغوانی شبهای ظلمانی میان توفانها آوار قلب من در دشت بیابانها با سدرمانها
biwafa yaram kanida gham baram bishnawi yashna asli zaram baine ma har chibon zir charkh kabo شد نهان ای دریغ هرچی بود و نبود بی وفا یارم کرده غم بارم بشنو ای آشنا از دل زارم روز و شب نالان عشق و غم باران سینه همچو خون من ز غم دارم روز و شب نالان عشق و غم باران سینه همچو خون من ز غم دارم بی وفا یارم کرده غم بارم بشنو ای آشنا از دل زارم گر از این من زل ویرا بسوی خان روم دیگر آنجا که روم ما قل و فرزان روم دیگر آنجا که روم ما خلو فرزان روم زین سفر گر با سلامت با وطن باز و رسم زین سفر گر با سلامت با وطن باز و رسم نظر کردم که هم از را سوی می خانه روم دیگر آنجا که روم ما قل و فرزانه روم Fint. Jeg heter Guro Kleveland, redaktør av musikktidsskriftet Ballade. Jeg skal ha en samtale her med tre kvinner som kommer fra ulike land I verden. Cuba, Venezuela og Egypt. Mens vi mikker opp og litt sånn, så tenkte jeg skulle bare si at jeg sitter og tenkt på Samuel Beckett gjennom dagen. En av absurditetenes mester. Han sa I, eller skriver I et skuespill, «We can't go on, we go on». Og det synes jeg veldig talende for det arbeidet som ble gjort I verden og I landets I verdens 20% var det det litt deprimerende lave tallet land som kan kalles frie
Men jeg skal også sitere Dia Khan, som veldig mange kjenner, som var musiker og som filmskaper og aktivist. Ballade gjorde et ganske stort intervju med henne I desember 2020 I forbindelse med at hun vant Fritt Ords ærespris, som hun da fikk utdelt I januar 2021. Vil du forstå viktigheten av musikk og kunst, må du se på hva undertrykkende regimer gjør. De første som blir skutt kunstnere og intellektuelle. Diktatorer forstår at kunsten forener oss, får oss til å stå opp mot noe, det som gjør oss menneskelige, gir oss håp og gjør oss levende. For å kontrollere folk må de kvitte seg med kunst. Da ønsker jeg velkommen til Yasmine El Baramawy fra Egypt. Kan gjerne gi en liten applaus. Dayami Ross fra Cuba. Og Ayhvin Bruno fra Venezuela. Hei. Hei. Hi. Very nice to see you. Hello. Hello. Vi rakk bare så vidt å hilse på her I stad, så vi er ikke så veldig kjente vi fire her. Og det kommer til å gå litt på norsk, litt på spansk og litt på engelsk. Rett og slett. Så da begynner vi. I will start with Yasmine. You're a woman, you're an oud player, you're a sound artist, you're a composer, and you have taken a clear position against the patriarchal regime of your home country. And you have moved to Europe, to Sweden, Malmö, to perform your artistic work. How did you get here? I got here through ICORN. I got approved, and then I was chosen from Malmö Stad to relocate to Malmö. Mm. And how did you gather the strength and your persistence, personally and as an artist, to be here today to perform your arts and to be the musician and composer, the artist that you are today? My persistence mostly comes from being incapable to do that before and being charged and not able to express. So I came out or started to think positive when I arrived here. So it was all the negative oppression that I had as a woman that was energy blocked inside me, or I don't know, like I'm a storage of bad energy. I'm a store, you know, like you store stuff. Did you know that we're aware of this kind of blocked energy when you lived in Egypt, or did it become visible for you when you got out of Egypt to sort of see yourself in a perspective? No, actually it felt when I bounced up, but also I felt it there. Like mostly the last 5 years in Egypt, I was at my home, unless I traveled. Like I just leave my home to the airport only. So I was detached from my country for the last 5 years. So I know I was in a bad situation also before I come here. But the bounce up was really active, and it was expected. Like many people told me that people when they move to a foreign country, in the beginning they have difficulties to integrate or to understand the system or the habits of the people or how to work or whatever. But I was really eager to learn and participate in everything because I was
locked, and I was happy that I was out. Mostly out of my head. Out of your head. Yeah. So what's the difference now as a woman and as an artist, Malmö and Egypt, Sweden, Nordic countries and Egypt? The difference now is that I have many projects. I have a project with a visual artist about trauma. I would never do that in Egypt. And I would put all my thoughts about how to deal with a trauma, or how trauma changes the person, and to have the possibility to do that in an installation or video with a visual artist and then doing the sound. This is something I would never be able to do when I was in Egypt. I'm also feeling more encouraged to do weird stuff. Weird stuff. Yeah. Like, for instance. Like playing sound of animals on, I don't know, like on my microtones, and have like an elephant or a buffalo or anything I think of in a context that can, I don't know how to. Would like, that be impossible for you to do in Egypt? Yeah, because I added to some religious verses. And this is completely illegal to do. Oh. Yeah. Okay. You have previously talked about how it is a problem in itself to be a woman in Egypt, that is. You are not expected to be a musician unless you're a singer when you're a woman. And teachers refuse to teach female musicians or students, or they actually sexual assault female music students. Mm-hmm. Women are always underestimated is another thing you said, and that as a woman you simply are not included. So what do you think of your position now as a role model? Do you see yourself as a role model for girls, young women in Egypt? I don't know, I didn't think of that. I felt I was a role model when I was in Egypt, like when I initiated stuff in Egypt like 9 years ago. This is when I felt like I was a role model, but not now. I'm really not thinking about Egypt. So maybe I am if they see me on social media, but I'm not thinking about it. The first of your question was about they don't sexually assault, they sexually harass. Harass. The teacher. Sorry. Yeah, or maybe like blackmail. Mm-hmm. And being a woman is not just a problem in Egypt, it's a problem. Point. Yeah, it's a problem. Yeah, full stop. And it varies how bad it is from a location to another. It can be worse or bad, you know. So, yeah. That's it. Mm. What are your goals now? I produce my album, and I have like three other projects I'm working on. The one about trauma, and one about the Northern Lights. I don't know how I'm going to do that. About the Northern Lights? Yeah. And one with a French drummer, and it will have more of an installations and weird things. We're looking forward to that. Okay, we'll move on to Dayami Ross. Vi ska snakke norsk. Ja. Du kan prate spansk. Jeg ikke så veldig, veldig på spansk, så jeg tror det bedre med norsk, rett og slett. Men du har jo bodd lenge i Norge. Hvor lenge? Jeg har bodd her i 18 år, blir det i juli. Ja. Mm. Du har tidligere fortalt at du opplevde en oppvåkning etter at du flyttet hit til Norge fra Cuba. Mm. At du ser tydeligere hva du har vært gjennom, og hva slags regime du har vokst opp i. Og at du kan snakke fritt nå. Mm. Vil du fortelle litt om det, og hva det betyr for deg?
Ja, det har vært en oppdagelsesreise. Det å komme fra et land du har bodd I 27 år, og du måtte beundre en mann som visste seg å være morder og en diktator, uten at du vet om det. Vi blir indoktrinert fra man går I første klasse på Cuba, hver morgen står du på skolen og hilser til, og du sier at du støtter kommunisme, og du vil bli som Che Guevara. Så kommer man til Norge og leser om Che Guevara. Jeg husker jeg gråt I en uke. Hvorfor det? Fordi at rett og slett så, som sagt, så snakkes det mye om at vi får gratis utdanning. Det stemmer det, men det veldig begrenset, veldig sensurert. Vi blir indoktrinert. Mm. Jeg hadde ikke det bildet om Che Guevara jeg fikk med meg etter jeg kom til Norge. Og fant ved tilfeldig altså, en bok om Che Guevara. Så det dannet en helt annen bilde om hvem han var. Det visste ikke kubanere før internett kom til Cuba. Så det oppdaget du har levd I en stor løgn I hele ditt liv, så det var et stort sjokk for meg. For jeg trodde på revolusjonen, jeg trodde jo på det som ble sagt. Jeg visste ikke noe bedre. Mm. Du har bare ett parti som forteller deg til en parti hva du skal gjøre, hva du skal tenke. Så kommer man til Norge, og her det flere partier. Mm. Her, mitt første møte til en norsk avis, så var en kritikk til Bondevik. Jeg kommer aldri til å glemme det. Jeg kunne ikke så mye norsk, men når jeg leser, og jeg kan plukke opp enkelte ord, bare, det her en kritikk mot statsministeren. Så det skjer aldri på Cuba. Det at man kan ytre seg fritt uten at det får noen form for konsekvenser. Så jeg ikke vant til, eller jeg var ikke vant til å bruke stemmen min mot urettferdighet I det tiden jeg synes ikke skulle være lov på en måte. Mm. Så, og det lærte jeg her I Norge. Det har vært en reise, og det å kunne leve I et demokratisk land hvor alle kan ha sine meninger. Sine meninger uten å frykte for represalier og konsekvenser det kan medføre. På Cuba så kan du bli torturert, du kan bli trakassert, du blir fengslet. Selv om barn blir fengslet på Cuba på grunn av sine politiske meninger. Ja. Så. Apropos barn, du jobber I barnehage. Mm. Og holder på med en master, var det det, I ledelse? Mm, riktig. Mm. Hvordan tenker du... Hvordan opplever du å studere I Norge? Mm. Igjen så det en stor kontrast, fordi at når du kommer fra Cuba, så tror du at det bare på Cuba, du får gratis utdanning. Det skryter masse, altså regimen skryter masse om det. Så kommer man til Norge, og men her var det også nesten gratis. Så, og jeg hadde store problemer da jeg startet å studere I Norge. De forventer at studenter skal være kritisk til det man leser. Men hvordan kan en kubaner være kritisk? Og jeg fikk ikke det til. Jeg bare, skal jeg være kritisk til FOK? Nei, det går ikke. Og så FOK, selveste FOK. Så det tok sikkert 2 år før jeg får en A. Og der står jeg bare, jeg måtte be om karakterbegrunnelse. Først jeg sier, du bruker din stemme. Du viser selvstendighet. Så det også, det å studere I Norge har vært... enda en ny reise på Cuba, så vi snakker mye om ytringsfrihet, men det heller ikke tankefrihet der. Du får servert kunnskap, og det det du skal lære, punktum. Du skal ikke tenke utenfor A4-arket. Så det har også vært en oppdagelsesreise. Jeg har lært utrolig mye, faktisk. Og du har jo da brukt hva skal jeg si, oppvåkning og tankene og kraften din, rett og slett, til å danne en forening som heter Cuba Cambia, som du dannet rett og slett sist høst. Kan du fortelle litt om den foreningen? Hva det, og hva formålet? Så Cuba Cambia betyr Cuba I endring, og det skjedde etter 11. juli I fjor, så jeg våkner av å høre nyheter om nesten hele Cuba ute og protesterer. Og de ønsker frihet, sier de. De roper om frihet. De går, det er hav av folk som
går ute på gata og hever sin stemme. Det har jeg aldri sett på Cuba før. Og det ga meg mot. Jeg har følt på den her maktesløs om at jeg blir provosert, tristhet og ikke gjøre noe for mitt folk. Men da kubanerne samlet seg på Cuba, så tenkte jeg, hvis de har mistet frykten, så hvorfor kan ikke jeg gjøre det når jeg bor i Norge? For selv om du bor i Norge, det langt unna Cuba, så lever du under kontant frykt på at ambassaden kan ringe. De vet hvor familien din bor i. Du blir truet. De blir truet der nede. Så jeg tenkte vi må gjøre noe her i Norge. Så Cuba Cambia, formålet til Cuba Cambia, du spør om det. Jeg håper, jeg har dannet denne organisasjonen med flere andre kubanere som bor i Norge, som har mistet frykten. Og noen andre som er på en måte hemmelige medlemmer av organisasjonen, for de tør ikke å komme seg ut av det politiske skapet som jeg har valgt å kalle det. Så vi vil samle både kubanere og kuba-elskere til å jobbe for den demokratiske prosessen vi drømmer om på Cuba. Så målet er å nå politikere og nå det norske folket. For jeg tror at vi må slutte å romantisere det bildet vi har om Cuba. Rett og slett ser masse fallet inn der nede, og verden må vite. Og det sensureres mye for kubanere. De tør ikke å si sine meninger. Nordmenn får ikke vite hva som skjer på Cuba, for det som kommer ut er veldig... Det er monopol når det gjelder kommunikasjoner på Cuba. Regimen eier alt av masse medier, så det begrenser jo muligheten til å få informasjon om det som virkelig skjer bak kulissene. Jeg fikk vite i forbindelse med forberedelsene til dette at i juli var en ganske stor og helt fredelig demonstrasjon på Cuba. Kan du fortelle litt hva som skjedde? Ja, det som skjer er at kubanere mangler jo mat. De står i mange timer i kø for å få tak i mat, medisiner. Men så mangler de også frihet. Og jeg tror at vi har blitt lei. Vi har blitt lei. Mangel på alt. Det var en protestant som sa, jeg har levd lenge uten mat og medisiner, men nå blir jeg her frihet. Og det sier veldig mye. Så folk gikk på gatene og protesterte. De hadde ikke våpen med seg. Men så sendte presidenten ut revolusjonærer, som han kaller det. Det er sivilpolitiet. Og de ble slått. De ble fengslet. De ble trakassert. Så det endte med masse vold i kubanske gater. Jeg ble veldig glad da jeg så at folk endelig torde å gå ut og heve sin stemme. Men da jeg så bildene av det som skjedde i ettertid, så tenkte jeg hvor villig er de... Hvor langt er de villige til å gå for å beholde makten? Hvor matsyk går han å være? Fordi det var elendige bilder. Der er både barn, gamle mennesker som ble utsatt for vold, bare på grunn av sine politiske meninger. Og fengslet, ikke sant? Og fengslet i 20-25 år. Nå, de bruker jo fengsel som, det er ikke straff. Det er sånn, du ser hva som skjer med deg hvis du tør å stå imot regimet. Så de har blitt fengslet i lange, lange fengselsstraffer. Ja. Det er snakk om ungdommer og barn som har blitt fengslet. Rundt 1000 stykker, eller hva vi vet da. Nettopp. Det som skjer på Cuba, kan vi ikke stole på. Jeg ble overrasket da presidenten kom ut, og han erkjente at jo, vi har jo fengslet barn denne gangen, på grunn av deres politiske meninger, men de mente at alle de som deltok i den demonstrasjonen, de var kjøpt og betalt amerikanere. Det er den gamle diskursen som råder der nede, og de gjorde dette for at de ble betalt. Noen som ikke kan bevises engang, noen som vi kubaner vet at det ikke stemmer. Men ja. Det er mange. Vi vet ikke tall, for de sensurer jo den informasjonen også. Så. Ja, ikke sant. Vi skal gå litt videre. Ayhvin Bruno. Si. Si, fra Venezuela. Yes. Og nå bosatt i Spania. Si. Español. Skal vi vive en Spania? En Barcelona. Barcelona. Si. Fortell om det å forlate Venezuela. Og fortell om hva du kom til. Pues duro, bastante duro, porque dejar
Tu casa es dejar tu gente, tu calor, tus costumbres y tu niñez. Y en Latinoamérica somos muy cariñosos, muy cálidos, y ha sido un choque llegar a Barcelona y que haya un poquito de distancia. Para mí era no poder abrazar o no poder decir mi amor, mi vida, este tipo de palabras. Y además que me tuve que separar de mis padres, y vine con mi hermana a vivir invierno, que en Venezuela no existe. Todo el año pues tenemos 18 grados. Y a afrontarnos a otro idioma, porque en Cataluña pues se habla catalán. Men hvorfor forlot du Venezuela? ¿Por qué te fuiste de Venezuela? Porque era muy inseguro. No se podía vivir con tranquilidad. Y tus expectativas de vida, tanto económicas como sociales, eran nulas. Yo no quería abandonar mi país, porque es que no quería, era precioso, yo estoy enamorada de mi país. Pero sí es verdad que veías que gente de tu alrededor le pasaban cosas, secuestros, robos, muertes, y tú no querías vivir eso. Y mi madre prácticamente nos obligó a irnos. y sin querer, en contra de la decisión de mi madre, yo ahora sé que fue la mejor decisión. Y en ese momento fue muy duro. I'm so sorry. No problem. It's det er fryktelige kår, selvsagt ikke bare for kunsten, men for alle mennesker, sosialt, økonomisk, medisiner. så det er fryktelig vanskelig å leve i Venezuela. Så for en mor å ønske at datteren eller døtrene, barna sine, skal komme ut og kunne leve det livet de skal, det er noe vi alle forstår. Exacto, y ahora yo lo entiendo. Después de 7 años, mi madre me ha dado una lección de es lo mejor para ti, aunque a ella también le haya dolido separarse. Las Karamba, bandet som vel alle skal oppleve her i kveld. Bandet, altså, det er jo et rent kvinnelig salsa-band. Det er ikke så mange av de. Fortell om Las Karamba, bakgrunnen og formålet og budskapet. Barcelona es muy, muy, muy cosmopolitan y te permite entre músicos conseguir personas del mundo entero. Entonces, Las Karambas somos de 5 países diferentes, somos 6 y somos 5 países, y fue natural el hecho de querer compartir música. Luego, al juntarnos y ser todas mujeres, ya entonces salió una necesidad de comunicar nuestra necesidad de cambiar el mundo machista en el que hemos nacido todas. Nuestra intención principalmente es hacer disfrutar y que todo el mundo pueda bailar nuestra música, que se sientan felices y que vivan una experiencia de sanación. Pero va acompañada del mensaje para dejar al mundo un poco mejor de lo que nos los encontramos. Du har en sterk kunstnerisk profil. Du har også en sterk politisk profil, både kjønnspolitisk og som en stemme til de undertrykte og de marginaliserte. Hvordan får du utøvd ditt kunstnerskap som kvinnelig utøver og som en kunstner med en sterk politisk identitet? Va totalmente, o sea, todo es como un uno, está todo complementado. Cada paso que doy, intento seguir fielmente mis ideales y que no se vean intervenidos por tener miedo a al rechazo o al que dirán, porque
pero en cada paso que doy también aprendo. Porque ir en contra de lo que ya está establecido siempre genera debate. Y me ayuda la música porque de manera sutil y a través de ritmos bailables puedo llevar mensajes que a lo mejor sean fuertes de conversar. Vi begynner å nærme oss slutten. Jeg har et felles et spørsmål til dere alle tre til slutt. I'll pose the same question to all of you. How can you use this day, a day like Fri Kunst today, and the 8th of March, the International Women's Day, how can you use those kinds of days to work for artists' freedom as well as artistic freedom in your countries and from where we are now? I want to say it because I said I don't care about being, this is going back to when you asked me about being a role model, that I care for the women in Egypt, yeah. But I don't care if I am a role model. That's what I wanted to say. Like gatherings like this is like a way to network and to help each other to deliver or to aware people more in our countries, to be more capable to do that. And I'm releasing a book on the 8th of March about three women. I worked on it. It's a drawing. It's like a comic book, and it will be released online on the 8th of March and published and sold, like printed and published online. This project I was working on since 2017. It talks about virginity tests, it talks about rape, it talks about violence, not just sexual violence, also violence against women. And it has some graphic, I don't know, like drawings. But it's very three strong stories. And these kind of things, because it's undescribable, so it is really important that people can see it drawn. Drawings. You see pictures as far as you can make pictures of, among other things, the Tahrir play. It impacts also like videos. It impacts people more because they tend to deny. And they tend to claim that women exaggerate. So to put this truth in their faces is really important. And words can be proportional, but when you see it like obvious with your eye, you cannot say that this is not bad. Like you can obviously see that this is bad. And if you say this is normal, like you will be. Not believed. Weird thing to say, perhaps. So it's a graphic novel, and you release it on the 8th of March, and it consists of three stories. Yes. Biographical stories. Yeah. All three of them. Yeah. And one of them is from. And all who worked on this book are women. Yeah. Three artists draw the. The stories, and three women like me, who were working with the artist on drawing the story, and a doctor for feminism and anthropology in United States in New Mexico was editing with us everything and helping us with finding resources to print it and have it like a grant for it or a publisher. So this work happened for like 5 years. We're doing that, and finally we. It will be published next week. I believe this graphic novel will have massive impact in a lot of countries. Yeah, there's an English and Arabic version of it. Brilliant. So, yeah. Well done. Thanks. Vil du svare på norsk på hvordan vi kan bruke dagen I dag og 8. mars på en måte som at vi bidrar til å jobbe for kunstneres og kunstnerisk frihet?
Vi skal ikke ta likestilen for gitt. Jeg glad jeg bor I et land hvor alle like vart og alle har like muligheter. Vi må løfte frem kvinnes stemmer, ikke bare I Norge, men også I andre verdensdeler. Så jeg synes det veldig positivt at vi bruker den dagen til å markere det at kvinner har bodd under umenneskelige forhold, kun fordi de det svake kjønnet. Så jeg synes det verdifullt at vi har en gyllen mulighet til å løfte frem kvinnes stemmer, rett og slett. Creo que tendríamos que ser un apoyo entre nosotras, sí, apoyarnos para que en la unión está la fuerza. Si todas estamos buscando ese lugar que nos corresponde en la sociedad y unirnos y que el mensaje llegue fuerte y que de verdad sea un cambio que se sienta y que vivamos cada día, que al hablar sepamos que al escuchar al prójimo hemos conseguido ese cambio, que al expresarnos, al vivir, al cómo nos tratan, vivamos ese cambio. Y que no solo entre mujeres, sino las nuevas generaciones no sientan el miedo que hemos sentido nosotros. Veldig bra. Vi tar en liten applaus for den, Sissa. Thank you. Okay, we have to finish off now, but I would like to say a huge and heartfelt thank you to all of you, to Yasmine, to Dayami, and to Ayhvin. Thank you. For sharing, inspiring, and motivating us all. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. So, helt til slutt. Helt til slutt vil jeg bare si, til tross for dystre utsikter for fremtiden, ikke minst med tanke på situasjonen vi I med Russland og Ukraina, og I Russlands invasjon I Ukraina, så vil jeg igjen la sluttkommentaren hvile hos kunstner, aktivist og filmskaper Dia Khan, som jeg innledet med. Vi må vise solidaritet, vi som har muligheten til det. Art is not a luxury. It is a human necessity. Takk. And so, it's time to welcome on stage Yasmine El Baramawy, for the time being, guest artist in the icon city of Malmö and from Egypt. And then on tuba, Rasmus Svale Kjærgård Lund from Copenhagen. Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.